Den jenta ante fred og ingen fare da hun skulle ta bilde av en elefant. Plutselig skjer dette. Elefanten slår til jenta med snabelen, og telefonen fyker ut av hendene hennes. Selv sier jenta dette om hendelsen. Jeg følte pusten ble slått ut av meg. Det gjorde ikke vondt. Jeg har det bra, og elsker fortsatt elefanter.